fall ikke hjemme akkurat nu. Farmor kommer igjen om en stund. Hallo? Da. Yes! Da var vi. Beklager en liten teknisk forsinkelse. Bare før vi går videre, konferansen blir, som dere vet, streamet. Den ligger ut på Helsedirektoratet sin nettside og Barns Beste sin nettside. Det blir liggende et halvt år streaming. Så, over til levekårsundersøkelsen. Marius Kjølmening og Elin Kufoss. Velkommen, og vær så god. Ja, dette Marius Sjømæling. Han leder for organisasjonen Barn av rusmisbrukere. Og jeg heter Elin Kufoss og kommer fra Vestre Viken helseforetak. Vi skal altså presentere resultater fra den kvalitative studien om barns levekår når en forelder har rusmiddelproblemer. I denne studien så det barnas og ungdommens stemme som i fokus. Marius, han vil målføre barna og ungdommene ved å lese sitater fra studien. Jeg har gjennomført studien. Anne Faugli og Bente Weimann har vært mine medarbeidere. Denne her studien resultat og et hjertebarn for både meg personlig, men også for organisasjonen Barn av rusmisbrukere. Den startet som en ekstremt liten tanke helt på slutten av 2009, og resulterte i en litt mer konkret tanke basert på en Young Carers-undersøkelse som var gjennomført i Skottland. Vi så at vi hadde lite dokumentert informasjon om sånne som Marius, sånne som Elisabeth, sånne som har vokst opp med en mamma eller en pappa med rusproblem. Og sammen med Landsforeningen for barnevernsbarn og organisasjonen Voksne for barn, så var vi i flere møter med politikere og helse- og omsorgsdepartementet. Og dette resulterte i at BAR, Voksne for barn og Landsforeningen for barnevernsbarn fikk tilsendt oppdragsbrev fra departementet, som var nesten tomt, i oppdrag om å skrive kravspesifikasjon for denne studien. Og det brevet, det fikk vi ferdig 16. september 2012. Vestre Viken, vi fikk oppdraget. Vi skulle gjennomføre undersøkelser, og formålet var å få fram barn og unges egenopplevelser og erfaringer. Hvordan mestrer de hverdagen som følger av å leve med foreldre med rusmiddelproblemer? Og vi forskerne, vi skulle gjøre dette i nært samarbeid med de brukerorganisasjonene som Marius nettopp nevnt. Og vi har hatt flere møter. Samarbeidet har dreid seg om problemstillinger for studien. Det har dreid seg om utvalg av barn og ungdommer. Og det har dreid seg om intervjuguide og rekruttering. 15 barn og ungdommer i alderen 10-17 år har vi intervjuet. 11 jenter og 4 gutter. Etter at intervjuene var transkribert, så gjorde vi en deduktiv innholdsanalyse. Det vil altså si at vi brukte kjente levekårskategorier, som vi har hørt om tidligere her, altså boligforhold, egen helse, trygghet, skolehverdag og venner, og egen og familiens materielle situasjon som innfallsvinkel til analysene. De tre brukerorganisasjonene de deltok også i forståelsen av og diskusjonen av resultatene.
Vi fant at konteksten barna og ungdommene levde I, det vil si om foreldrene ruset seg der og da eller ikke, hadde avgjørende betydning for hvordan de beskrev at de hadde. Hvis foreldrene var rusfri eller bodde et annet sted, så beskrev mange at de hadde bra, at de følte seg trygg, og at de til vanlig deltok på skolen og med venner. De temaene som barna var opptatt av, det var hvordan hverdagen I familien var, dagen utenfor hjemmet, og hva som eller har vært, eller kunne ha vært til støtte. Opplevelsene og erfaringene de rapporterte var forskjellige og sammensatt. Det eneste du trenger, sånn egentlig, hvis du I en sånn situasjon, liksom, det noen å gå til. Vi fant at barna og ungdommen ofte sto I situasjoner hvor de måtte ta vanskelige valg og de måtte håndtere motstridende følelser. Vi fant også at de hadde ulike måter å håndtere uforutsigbarhet og utrygghet på. Trygge voksne var viktige, og hjelp fra andre voksne enn foreldre var avgjørende. Vi fant eksempler som illustrerte at de opplevde mangel på kommunikasjon med de voksne og mangel på informasjon. Jeg husker at jeg spurte. Jeg husker at jeg fikk beskjed om at jeg skulle få vite når jeg ble litt eldre. Fordi jeg forstod ikke helt enda. Jeg var litt nysgjerrig. Jeg hadde så lyst på svar. Og jeg ble jo bare mer nysgjerrig. Så jeg spurte mer enn en gang. Men jeg maste ikke, altså. Hvis han ikke klarer å ta vare på sitt liv, så kan han ikke ta vare på andres liv også. Så det vel det jeg har tenkt, da. Manglende omsorg og omvendte roller var et tema vi fant. Boligforhold og økonomi viste seg også å ha betydning for hverdagen, og hvordan barna og ungdommen opplevde. Å ha trygge voksne å ty til virker sterkt inn på hvordan barna og ungdommen opplevde situasjonen sin. Når en forelder har rusmiddelproblemer. Men så har jeg mormor. Hun snakker jeg med hele tiden. Jeg ringer faktisk hver dag. Jeg husker at jeg var ganske redd for at jeg skulle bli tatt fra familien min. Når man hører om barnevernet, så... Altså, jeg husker ikke at de sa noe, men jeg husker at jeg var redd for å bli tatt fra familien min, sånn. Informantene beskrev dilemma I møte med barnevernstjenesten. Både nyttig og lite nyttig hjelp det eksempler på. Nyttig hjelp, det kunne for eksempel være økonomisk hjelp eller annen praktisk støtte. Mens flere andre former for hjelp og tilnærmingsmåter ble beskrevet som vanskelig. Når du I fosterhjem så har man jo, ja, hva heter det da? Ja, I hvert fall så det noen som har ansvaret og spør hvordan du har det og sånn. Jo, tilsynsfører heter det. De barna og ungdommene som I studien som bodde I fosterhjem, de opplevde det som positivt. Det viktige at ikke alt forferdelig. Samtidig så det innimellom ganske ille. Flere av informantene løftet frem at det var nyanser I utfordrende livssituasjoner. Og at det også var glede I livet. Flere beskrev den forelderen som ruset seg som den som var inspirerende, kreativ og leken. For du må always look on the bright side of life. Ja, eller altså, alltid å se på det lyse I livet, da. Alle andre har det jo helt sånn, altså mor og far bor sammen, de masse søsken og sånn. Det liksom ingen andre av mine venner som har det sånn som meg. Og hva skal de tenke om min familie da, liksom? Flere steder I materialet så finner vi fortellinger om barn og ungdommer som skamfull, ensom og sint. Mange unngår å benevne rusmiddelproblemene.
Direkte eller indirekte sa flere at dette hadde å gjøre med opplevelsen av skam og tabu. Jeg pleide aldri å ta med venner hjem. Jeg var redd for at de skulle se at den trakk. Vi fant at ensomhet, det å ikke være en av flokken, som en Per Fugelli sier, det var et stort tema. Noen av barna hadde ikke skikkelig gode venner, men sa at de trivdes best for seg selv, eller de beskrev vanskelige forhold til jevnaldrende. Barn som hadde venner kunne fortelle at de strevde med å håndtere hvordan de skulle opprettholde eller skape et nært forhold og nær kontakt med vennene. Og vanskene, det bestod I at de ville ta med seg vennene hjem, for de ville at vennene skulle se foreldre som ruspåvirket eller full. Det fremkom at informanten visste at foreldrene gikk I behandling, men at han eller hun samtidig fortsatte å ruse seg mellom konsultasjoner eller på permisjoner. Det var tydelig at informantene hadde erfaringer med foreldre, med at foreldre hadde lovd å bli rusfri, ofte flere ganger, uten å ha lykkes. Mange av barna og ungdommene hadde gjennomgått flere skuffelser. Jeg har I alle fall lært at du skal aldri stole på en alkoholiker. Det vanskelig for meg, for det masse bekymringer, og det går ut over skole og venner. Eller, jeg liker meg veldig fint på skolen. Det ikke sånn at det går ut over skolen, venner eller noe som helst, egentlig. Jeg liker samfunnsfag, matte og kunst og håndverk aller best. Barna og ungdommene beskrev ulike egne erfaringer med hvordan de opplevde å håndtere forskjellige situasjoner utenfor hjemmet. Mange informanter beskrev for eksempel at de strevde på skolen, mens for andre så var skolen en fri arena og en arena for læring og vennskap. Og for flere informanter så var venner helt avgjørende for å trives I livet. Det blir bare verre når voksne blander seg. Ta litt sånn fortsatt. Barna og ungdommene hadde ulike erfaringer med hjelp og støtte fra andre voksne enn foreldre med problemer. De var på ulikt sted I prosessene sine, og de hadde også ulike behov. Noen ønsket bare fred og ro. Jeg har det ganske så bra, som du kanskje har fått med det. Jeg jo glad både I dem hjemme og dem jeg bor med. Jeg har jo blitt kjent med veldig kjekke folk her. Hvis jeg hadde bodd hjemme og ikke hadde flyttet, så tenker jeg på hvordan hadde livet mitt vært. Hvordan hadde jeg vært? Da tenker jeg at jeg gjerne ikke hadde truffet dem jeg har truffet. Jeg har det jo godt. Jeg har søsken her. Det bedre med en ful I hånda enn tid på taket. Altså, så har jeg det godt. Hun en sånn som bare kan slå. Og da jeg I hvert fall redd. Hele min barndom så har mamma slått. Så da var det sånn. Da var jeg ekstra redd. Hun har slått pappa, og det har jeg sett hele min barndom. Jeg var egentlig glad da de slo opp med hverandre. Så slipp søsknene mine I hvert fall de samme opplevelsene som jeg har hatt. Hun har liksom gjort det ved matbordet og sånn. Da blir jeg veldig lei meg, for jeg vil ikke at det skal skje noen ting. Vi fant at barn og ungdommer hadde opplevd uholdbare situasjoner. Informantene rapporterte at noe for alvorlig til at barn skal eksponeres for det. Noen snakket om slike situasjoner på en generell måte. Andre ga konkrete eksempler på egne erfaringer med vold og mishandling. Vi fant også at barn og ungdommer hadde strevd med at de følte seg oversett av foreldre med rusmiddelproblemer. De undret seg over hva det var med foreldrene, og hvordan de skulle håndtere situasjonen både for seg selv og for foreldrene. Informantene beskrev adferd hos foreldre som det hadde tatt dem lang tid å forstå og gjøre noe med, både for egen del og for foreldrene sin del. Og de ga eksempler på å føle seg neglisjert og forlatt. Hvis barnet overhovedet ikke har lyst til å bo I lag med foreldrene av en grunn,
For eksempel at barnet blir slått, da. Ja, da ville ikke jeg sagt at det så veldig lurt at foreldre får vite hvor barnet blir beskyttet. Så det kommer jo litt an på situasjonen med foreldre og sånn. Jeg har sagt det til læreren min, da. Så hvis han møter opp, så sier jo hun at jeg skal ikke være med han. Fordi hvis hun ikke vet det, så kan det jo bli sånn, ja, ja, bare dra med pappaen din, du, liksom. Og det skal jeg jo ikke. Barn må få lov til å snakke med andre voksne. Jeg skulle ønske dem bare visst hva det for noen ting. Jeg skulle ønske det hadde vært noen å prate med. Eller sånn som leiren, det hjalp meg skikkelig. Så ja, hva som helst på en måte. Bare et sted med andre. Til slutt så vil vi gjøre en oppsummering av vi fant som barna og ungdommene hva vi fant om barnas og ungdommens egenopplevelser og erfaringer. Levekårene for barn og ungdommer med rusmiddelproblemer hos foreldre sammensatt. Å ha trygge voksne å ty til av stor betydning for opplevelsen av egen trygghet og helse. Opplevelsen av å være alene med rusmiddelproblemene til foreldrene fører til bekymring og ensomhet. Svik og uforutsigbarhet fra den forelderen som ruser seg har ført til lav tillit til voksne, til jevnaldrende og lav selvfølelse. Dårlig økonomi også problematisk. Behovet for å få informasjon om egen og familiens situasjon går igjen. Møteplasser for barn og unge og for foreldrene har betydd en stor forskjell for mange. Styrka samhandling med barnevern og andre tjenester samt familie, slekt og venner fremheves. Og kanskje mest av alt, denne studien viser at dette helt vanlige barn og unge som lever i vanskelige familier og vanskelige situasjoner. Takk for oss. Da skal jeg få en vannkaraffel fra helse. Tusen takk. Dette her viktig. Dette bra. Må lese rapporten. Ja, da må dere gå hjem og lese rapporten og ta dere med dere i arbeid videre. Tusen takk skal dere ha. Da det Ellen Kalander. Der sitter du. Da ordet ditt. Hei, jeg, mitt navn Ellen Katrine Kalander. Jeg stipendiat på AUHUS, FAU-avdelingen. Jeg skal snakke om barns omsorgsroller som vi har undersøkt i denne studien. De siste 25 årene, og særlig de 10 siste, det forsket mye på barns omsorgsroller for foreldre eller andre familiemedlemmer. Og på bakgrunn av denne forskningen om unge omsorgsrådgivere, eller young carers, som det kalles i Storbritannia og Australia, kom de allerede i 1995 under den brittiske lovgivningen om pårørende rettigheter. Så at forskning viktig, det helt utvilsomt av stor betydning for barn. Det vi har i Norge frem til i dag tidsbruksundersøkelsen. Den viser at vi har 1-2% barn som deltar i omsorgsarbeid for syke foreldre eller andre hjelpetrengende over 16 år i familien. Dette viser seg allerede i den første tidsbruksundersøkelsen, hvor barn fra 9-16 år deltok i 2000. Og i 2010 så hadde vi de samme tallene 1-2%. Men andelen barn som pårørende i denne studien langt høyere. Men det skal vi komme tilbake til. Først skal vi se på hva denne multisenterstudien kan tilføre både norsk og internasjonal forskning om barns omsorgsarbeid. Denne studien
bidrar med både somatikk, psykiatri og rusfeltet. Det som har gjort innenfor denne forskningen hittil stort sett innenfor både psykiatri og somatikk. Og I veldig liten grad har man evnet å få med rusbarna. Vi har fått med 30 barn innenfor dette feltet, men allikevel så andelen relativt lav. Vi vil se på både type oppgaver som utføres, hvor mye tid som går med, og vi vil ikke minst se på både de positive og de negative konsekvensene av barns omsorgsarbeid. Og det som også gjør denne studien interessant I internasjonal sammenheng, at det et multi-informantperspektiv. Vi har både snakket med den syke forelderen, den andre forelderen, og ikke minst har vi snakket med helsepersonellet om hvordan de tenker om barns bidrag når foreldre blir syke. Og selvfølgelig har vi med barna. Hele 246 barn mellom 8 og 18 år har svart på hva det de bidrar med. Så da skal vi først se på hva foreldre og helsepersonell opplever at barna bidrar med. Det var faktisk helt feil. Vi går først på hvordan foreldrene opplever sin kapasitet når de syke. Og der ser vi at både innenfor somatikk og psykisk helse så rapporterer 70-80% av foreldrene redusert kapasitet til praktisk arbeid I hverdagen. Det alt fra å vaske hus til å støvsuge og til å få unna alt forefallende arbeid. Og så har vi også spurt foreldrene hvordan det med oppfølging av barna. Sørge for at barna kommer seg på skole, barnehage, hjelpe til med skolearbeid, følelsesmessig støtte, regler og struktur, følge opp barnas fritidsaktiviteter, og ikke minst dette her med å organisere hyggelige aktiviteter både I og utenfor familien. Og her ser vi at rundt 30-50% av foreldrene opplever redusert kapasitet til helt sentrale områder av omsorgsoppgaver for barna. Så man kan godt si det at barn først og fremst foreldrenes ansvar. Ja, vi kan det, men de syke, så de syke. Det bare å tenke med dere selv. Ligger dere nede med 41 feber? Greier dere å få unna det som skal gjøres denne uka? I hvert fall ikke jeg. Her ser vi at søylene for både psykisk helse og somatikk ganske tette. Og så ser vi at foreldrene med rusproblematikk, de skåres seg selv lavere på alle områdene. Og det litt usikkert på hvorfor det, om dette knyttet til den utvalgsskjevheten som Torleif Ruud introduserte først, eller om det faktisk kan være at rusforeldre har kanskje mindre innsikt i redusert kapasitet. Men det vet vi ikke. Det kan være begge deler, og det kan være andre faktorer som bidrar med dette. Vi har spurt, som jeg introduserte I sted, både foreldre og helsepersonell om I hvilken grad de opplever at barna måtte ta på seg omsorgsoppgaver som følge av sykdom. Og da svarer hele 1/4 av foreldrene at de opplever at barna tatt på seg oppgaver hjemme som følge av sykdom, og som de ellers ikke ville gjort. 12% av de andre foreldrene svarer at barna har gjort det, mens kun 4% av helsepersonellet. Vi ser at helsepersonell ikke har den samme innsikten som det den syke forelderen har, eller det den andre forelderen har. Vi har også spurt pasientene om de tenker at barna deres bidrar med personlige ting som de ellers ville greid selv hvis de ikke var syke. Da svarer 10% av pasientene at ja, barna har bidratt med personlige ting til dem selv som de ellers ville greid selv. Men der den andre foreldren som svarer I større grad at ja, dette her barna faktisk gjort. Mens helsepersonellet har igjen ikke den samme innsikten.
Kun 2% av helsepersonellet svarer at de tror barna har bidratt. Og så har vi spurt, har barna sluppet den type omsorgsoppgaver ved at tjenestene selv har kommet inn? Og da svarer både syk forelder og den andre forelderen at det her gjøres i liten grad. Men som dere ser av søylene, helsepersonellet, de har relativt mye større tiltro til at tjenestene avlaster barna enn det foreldrene selv faktisk opplever at de gjør. Så da skal vi se nærmere på hva barn bidrar med som følge av sykdom eller lusproblemer i familien. Her kommer det igjen en slide. Dette her en veileder fra psykisk helse for barn og unge i kommunene. Den sier at får barna belastende omsorgsoppgaver, så skal de få tilbud om hjemmebaserte tjenester. Og som vi ser, kun 14 av 238 familier i vår studie viser seg å ha fått tilbud om hjemmebaserte tjenester, og som bruker det i dag. 11 av 135 familier der det alvorlig somatisk sykdom, og kun 3 i familier der foreldre hadde en psykisk helselidelse. Gjennomsnittlig tid var 1,5 time. Det relativt lavt. Og det mindre utbredt i familier med rus og psykisk lidelse. Og det også mindre utbredt jo eldre barna blir. Og vi har også spurt foreldre og barn om hvor mye tid de tenker at barna bruker. Fra tidsbruksundersøkelsen så viser det seg at barn bruker i overkant en time daglig på arbeid hjemme. Og da har de identifisert 171 ulike aktiviteter i et hjem, og det relativt mange. Og da har vi spurt barna hvor mye tid de tenker at de bruker. Og da ser vi at barn med psykisk syke foreldre, rusavhengige, i hele 1/4 bruker mer enn 10 timer i uka. Mens gjennomsnittet bør ligge på rundt 8-9. Barn som bor med aleneforeldre, 18%, bruker mer enn 10-19 timer i uka. Og barn som bor med foreldres nye partner, de bidrar også relativt mye mer enn gjennomsnittet. Når vi har spurt barna om hva de bidrar med, så ser vi at barn med somatisk syke foreldre, de bidrar i hovedsak innenfor hva som gjennomsnitt. Men de bidrar med langt flere typer oppgaver. Og som jeg nevnte innledningsvis, det ikke bare hvor mye tid, men også hva de bidrar med. Vi ser at barn med somatisk syke foreldre, de tar på seg omsorgsoppgaver som klart hører innunder de kommunale helsetjenestene. Og her ser vi de ulike kategoriene for omsorgsarbeid som vi har spurt barna om. Barna har fått spørsmål om de bidrar mer med husarbeid, med å handle inn mat, med å betale regninger, om de med på å flytte og løfte ting, om de med på å rydde, vaske eget rom, andre rom. Og da ser vi helt klart at barn som pårørende får en langt høyere andel av ansvar enn det barn generelt får. Vi ser at de får mer omsorg for søsken. De tar mer ansvar for emosjonell omsorg i familien. Vi tenker ofte det at barn som pårørende tar på seg å støtte og trøste. Ja, de gjør det, men det gjør også barn, vanlige barn har vi sett. For det ikke, vi finner ikke de store forskjellene mellom barn som pårørende og barn generelt når vi sammenligner med en lignende studie i Sverige. Emosjonell omsorg, den ikke så veldig stor i forhold til barn generelt, men barns omsorg for søsken, helsehjelp, intim omsorg og husarbeid, der ligger de vesentlig mye høyere. Så da har vi valgt å se nærmere på de mer typiske
omsorgsoppgavene som jeg skal utdype her I dag, de andre finner dere I rapporten. Vi ser at foreldre, de tar imot helsehjelp I forhold til både å bli fulgt til og fra lege eller andre offentlige kontor. Barna både tar ansvar også for å følge, men kanskje det mest utbredte at barn følger med på foreldrenes medisinering. Hele 21% av barn med psykisk syke foreldre passer på om foreldrene tar medisinene sine. Og det gjør også barn med somatisk syke foreldre. Og så har vi sett på om barna tar på seg mer intime omsorgsoppgaver. Sånn som for eksempel å hjelpe til med å kle av eller på, med å dusje, med å vaske seg. Her ser vi at innenfor somatikken så det hele 14-15% som bidrar med å kle av og på, 9% med å vaske seg og 4% med å dusje. Og dette her barn som bor med begge foreldrene sine. Og da tenker jeg bare det at det å ha personlig hygiene, det viktig. Det har noe med selvfølelsen å gjøre, og I hvert fall når man bor med en annen partner. Som oppsummert, barn som pårørende, de tar på seg mer ansvar. Vi ser av hele 66% av barn med somatisk syke foreldre rapporterer at de tar på seg mer ansvar. 44% av barn med psykisk syke foreldre. 30% av barn med rusavhengige foreldre. Og barn som bor med begge foreldre, rundt 50%. Dette av hva barna har svart. Men jeg viste dere tidligere en slide som sa noe om tid. Hvor mye tid? Og den viste at barn med psykisk syke og rusavhengige, de rapporterte jo vesentlig mye flere timer. Og det spørsmålet, hvordan kan vi forstå det? Jeg har ikke svaret på det, men jeg kan bare tenke meg, sånn som det ser for meg, dette materialet at I en familie med somatisk sykdom og med to foreldre, som ganske flinke til å omfordele arbeidet, omfordele rollene, at barna blir veldig sånn oppmerksomme på hva de bidrar med, og vi kanskje flinke til å si at ja, men du må bidra mer. Mens innenfor rus og psykisk helse, så lurer jeg på, jeg sier ikke at det sånn, at barna faktisk bare gjør det. Det ikke nødvendigvis sånn at noen sier at nå både du bidrar mer, de faktisk bare gjør det som ikke blir gjort av de offentlige helsetjenestene. Og så kan man tenke seg at ja, men det jo ofte en annen partner der. Hva gjør den andre foreldren? Og som Bente Weimann var inne på tidligere, de I arbeid, I fullt arbeid, de har reisetid, de har omsorg for den syke, de har omsorg for barna. Dette foreldre som I stor strekk. Og det samme gjelder barna. Barna, de går hjemmefra sist, men de kommer hjem først. De mye alene med den syke. Sånn at når vi har spurt barna, opplever dere at den andre foreldren greier å ta over de oppgavene den syke vanligvis har, så svarer nesten 40% at nei, det gjør ikke det. De opplever å måtte bidra, tenker jeg, mange av de. Det føles godt å kunne hjelpe, sier barna. I hovedsak så sier de det. De føler at de gjør noe bra, at foreldrene deres stolte av dem, at de liker den de Dette skal vi være oppmerksom på. Men samtidig så opplever 40% dette som stress. De opplever å måtte gjøre ting som gjør de opprørt. Bare tenk på personlig hygiene og helsehjelp og følge med på medisiner. Og en tredjedel tenker hele tiden på det de må gjøre hjemme. Og de føler seg ensomme, spesielt innenfor psykiatri og rus. Barna har fått to åpne spørsmål. Hva vært det vanskeligste? De sier å se deres syke foreldre lide. Foreldrenes manglende kapasitet og tap av sosiale aktiviteter. Å hjelpe den syke og I stor grad måtte klare seg selv. Foreldrenes skiftende humør fra slitne til sure og sinte. Foreldrenes innleggelser og manglende tilstedeværelse og ikke minst å måtte håndtere egne følelser. De alene.
Så deres fire hovedråd til andre barn og unge. Snakk gjerne med noen andre. Gjerne med noen andre voksne. Tenk positive tanker. Ha god kontakt med familie og venner gjennom åpenhet om problemene og for å kunne be om hjelp. Dette her, tenker jeg, et viktig budskap å ta med seg. Og når barna sier pass på å hjelpe din syke forelder, så tenker jeg barna skal ikke stå alene om dette her. Vi må hjelpe de og hjelpe, og vi må ta fra de det ansvaret de skal ikke skal ha. Men vi kan ikke si til barna, dette ikke ditt ansvar, uten selv å være redde til å hjelpe de. Vi som helsepersonell, vi må ta ansvar og ikke si at de skal la være. De ønsker hjelp hjemme til å vare på sin syke forelder, og de ønsker hjelp hjemme til husarbeid. Takk for oppmerksomheten. Da vil jeg takke Ellen Kalander for å ha brakt begrepet unge omsorgsgivere til Norge. For du er mor for begrepet her i Norge. Veldig bra innføring. Og helsevesenet, dette må vi lære av. Vær så god. Tusen takk. Da er det en liten ny linefilm. I går dro mamma til et sykehus eller noe. Hun i hvert fall ikke hjemme akkurat nå. Farmor kommer igjennom en stund. Kanskje mamma kommer hjem i kveld. Mamma var nok ganske syk siden hun måtte dra. Hun smilte med munnen sin, men jeg kunne se at hun gråt med øynene sine. Når mamma sa ha det, lekte jeg med Mona. Mona og jeg pleier å leke i dukkestua som var hjemme i hagen sin. Der kan vi leke at vi skal ha selskap, at det kommer mange gjester. Jeg vil ha bursdagsselskap når jeg blir 6 år. Mona er veldig snill. Og så har jeg så masse fine leker. Jeg vil til Mona nå. Jeg ble veldig sint i barnehagen i dag. Espen sa at jeg måtte sitte stille når jeg skulle spise. Det ville jeg i hvert fall ikke, og han ikke på vår avdeling engang. Det urettferdig. Espen sa at jeg måtte sitte i gangen til jeg ble snill igjen, bare fordi jeg så stor at jeg skal begynne på skolen. Da løp jeg ut døra og helt ut av porten og gjemte meg kjempegodt. Jeg god til å gjemme meg. Jeg gjemmer meg nå. Da er det Kristine Amlund Hagen som er neste foredragsholder. Kristine er da forskningssjef på RBUP Øsser. Velkommen. Hei alle sammen. Det så hyggelig å se dere her. Vi har gledet oss denne dagen i over 4 år. Og at det så mange her som har lyst til å komme og høre på resultatene våre kjempefint. Så tusen takk for at dere her. Mitt navn altså Kristine Amlund Hagen, og jeg skal fra RBUP, Regionsenteret for barn og unge psykisk helse. Lang titel. Og jeg skal snakke om den psykosociale situasjonen til barn og ungdom i utvalget vårt. Og når vi snakker om psykosocial situasjon eller til psykosocial tilpasning, så handler det om en persons psykologiske og sosiale fungering. Og for barn generelt, altså for de aller fleste barn, så handler det om å ha en god balanse mellom å ivareta egne behov på den ene siden, og det å oppfylle krav og forventninger fra omgivelsene på den andre siden. Og barn og unge som psykososialt velfungerende, har det altså både godt med seg selv, inni seg, og de kommer stort sett godt overens med
andre mennesker I omgivelsene, som foreldre, lærere, venner. Og det jo sånn at jo flere psykosociale ressurser et barn har, og det gjelder ikke bare barn, det gjelder jo voksne også, desto bedre rustet han eller hun til å møte utfordringer I livet. Og psykosocial situasjon handler ikke bare om fravær av psykiske vansker, det jo også snakk om tilstedeværelse av positive, beskyttende egenskaper. Og vi målte I denne undersøkelsen, kartla barn og unge psykosociale tilpasning ved å måle deres psykiske helse, symptomer på angst, depresjon, atferdsproblemer, deres sosiale ferdigheter, en veldig sterk beskyttende faktor, fungering I skole og barnehage, følelse av kontroll og negativ påvirkning av mulige traumer. Så jeg skal komme tilbake til funnene på disse målene I det følgende. Og jeg skal si litt om forskjeller mellom undergrupper, og når jeg sier undergrupper, så det da de gruppene vi allerede har hørt om I flere presentasjoner, som handler om tjenestetype, somatikk, psykisk helsevern og TSB. Og så har jeg noen resultater om kjønnsforskjeller, og så skal jeg si litt om noen sammenhenger vi har funnet mellom de ulike variablene våre, eller de ulike egenskapene til barna. Det for eksempel sånn at bedre psykisk helse henger sammen med flere sosiale ferdigheter? Hva tror dere? Det kommer vi tilbake til. Ok, men veldig kort om dette utvalget her, for nå snakker jeg om barn og unge hvor vi har fått svar fra foreldre og lærere fra 4 til 17 år. Og så skal kollega snakke om de aller yngste barna litt senere. Men dette barn fra 4 til 17 år. Og så det, når jeg snakker om cellerapporteringene, så det når vi har spurt barna selv om deres psykiske helse og sosiale fungering. Og da de fra 8 år og oppover. For vi har ikke gitt spørreskjema til barn under 8 år. Og da har vi 399 barn I denne hvor foreldrene har svart på spørreskjema. Når det gjaldt psykisk helse, så målte vi dette med et spørreskjema som heter SDQ på engelsk, Strength and Difficulties Questionnaire, som oversatt til norsk med sterke og svake sider. Og den måler altså symptomer på angst og depresjon, atferdsproblemer, hyperaktivitet, vansker med jevnaldrende. Og dette spørreskjemaet såpass mye brukt at vi har faktisk en del gjennomsnittsskårer I normalbefolkningen, for det en del store befolkningsstudier har brukt denne skalaen, så vi kan sammenligne med de skårene. Og det vi finner her at når vi spør barna selv, så skårer de seg omtrent sånn som det vanlige gjennomsnittlige norske barn skårer seg. Så selv om den søylen litt høyere enn for den selvrapportert søylen den helt til venstre, blir det for dere, så det syk, når sykforeldre har svart, annen forelder og lærer. Så når vi sammenligner disse verdiene med de fra andre befolkningsstudier I Norge, så ligger selvrapportene fra barna selv da, omtrent på nivå med det. Men når vi spør foreldrene og lærerne, så ligger skårene fra vårt utvalg noe høyere. Så lærere og foreldre sier at barna I vårt utvalg har litt flere psykiske utfordringer eller psykiske problemer enn det normalbefolkningen har. Var det forståelig? Fint. Når vi da også så på, dette en oversikt over både ulike respondenter, igjen så det selvvurdert, sykforelder, annen voksen og lærer, men vi har også brutt ned på tjenestetype. Og det var veldig få signifikante, altså statistiske forskjeller mellom tjenestetype. Den eneste signifikante forskjellen vi fant var når vi spurte sykforelder, og da var det slik at syke foreldre som var rekruttert fra psykisk helsevern skåret sine barn
med fler psykiske problemer enn de andre. Det var en tendens I retning når vi spurte annen forelder, men den kom ikke helt opp på statistisk signifikans da. Sterke og svake sider, dette målet på psykisk helse, har også noe vi kaller en påvirkningsskåre. Og da spør vi ikke om symptombelastningen eller symptomtrykket, men vi spør i hvor stor grad påvirker psykiske problemer hverdagen. Skole, fritid, venner. Og da var det, selv om det ser veldig, at disse søylene veldig forskjellige, så var det faktisk ingen signifikante forskjeller her mellom tjenestetype. Når vi så på kjønnsforskjeller, spurte jenter og gutter, så var det ingen forskjell når vi spurte de voksne, men når vi spurte barna selv, så rapporterte jenter flere psykiske problemer enn det gutter gjorde. Både når det gjaldt den samlede skåren over symptombelastning, og når det gjaldt denne påvirkningsskåren, i hvor stor grad påvirker psykiske problemer hverdagen din. Så jenter skåret seg selv høyere, med flere problemer. Det relativt vanlig funn. Så går vi over til sosiale ferdigheter, som en veldig sterk beskyttende faktor, og som vi ønsket å se på og spørre om, fordi det er på den positive enden av skalaen. Og vi interessert I å se om det kan beskytte, beskytte mot noen av de konsekvensene av psykiske problemer som man har, som noen av barna hadde. Og et av de aller mest repeterende funnene når vi studerer sosiale ferdigheter at jenter stort sett skårer sin egen sosiale kompetanse høyere og blir skåret høyere av voksne enn gutter. Men vi fant ikke det. Så jentene og guttene I vårt utvalg skåret omtrent likt på sosial kompetanse, og det var veldig få forskjeller mellom hvor foreldrene deres var rekruttert fra. Det finnes noen gjennomsnittsskårer I befolkningen fra andre studier, spesielt da fra lærere, og det viser seg at de barna I vårt utvalg ifølge lærere skårer omtrent slik som på sosiale ferdigheter, slik som barn I resten av befolkningen. Så de har helt greie, fine sosiale ferdigheter. Så ønsket vi å spørre om opplevelse av traumer og belastninger. Og dette gjorde vi I to omganger, eller to ledd. Så først, og dette var det bare barna selv som svarte på, så foreldre og lærere svarte ikke på spørsmål om traumer. Først så spurte vi et såkalt inngangsspørsmål, et ja- og nei-spørsmål, om har du opplevd en traume? Og vi definerte traumer for dem som store påkjenninger eller skremmende hendelser, som for eksempel ulykker, vold eller overgrep fra andre mennesker. Hvis man svarte ja på det, så gikk man videre til å få spørsmål om påvirkningen av dette traumet i hverdagen. Og eksempler på disse spørsmålene har du hatt perioder med sterke følelser eller minner om det som skjedde? Eller har du holdt deg unna ting eller situasjoner som minner deg om det som skjedde? Og 44 av de 245 barna, som vi spurte, svarte ja. 18%, litt under en femtedel, svarte at de hadde opplevd et traume. Og veldig mange flere barn fra som hadde en forelder rekruttert fra TSB, svarte ja på dette spørsmålet. Mange flere enn
barn som hadde foreldre rekruttert fra psykisk helsevern, som igjen var mange flere enn de barna som hadde foreldre rekruttert fra somatikk. Når vi så gikk videre til disse 44 barna som svarte ja var på inngangsspørsmålet, så la vi da sammen skåren på påvirkning av traume. Og den røde streken dere ser her, det en såkalt terskelverdi. Skårer man over den, så det en god indikasjon på symptomer på posttraumatisk stresssyndrom. Og selv om det faktisk ikke var signifikant forskjell mellom disse tre gruppene, så ser dere at de ligger ganske høyt, og to av dem ligger jo over denne terskelverdien. Så svarer de så, som take-home-messagen fra dette, akkurat denne skalaen, eller dette målet, at det svarer først barn ja på at de har opplevd et traume, så skårer de ganske høyt. Veldig høyt, faktisk. Så veldig kort om skole og barnehage. Vi spurte lærer eller barnehagepersonell om hvem de hadde fått informasjon om barnets syke foreldre fra, og da var det stort sett barnet selv eller foreldrene som hadde gitt den informasjonen til lærer og barnehagepersonell. Vi spurte også om utfordringer knyttet til skolesituasjonen, sånn som forsentkomming, ikke utført lekser, at eleven oppleves som bekymret. Og her var det noe, ikke sant, nesten 60% av lærerne rapporterer at eleven oppleves som bekymret. Av og til ofte eller svært ofte. Når det gjelder akademisk kompetanse, så viser det seg, og dette en glad nyhet, viser seg at barna i vårt utvalg ligger faktisk midt på tre eller litt over når det gjelder akademisk kompetanse. De gjør det bra på skolen. Det også en beskyttende faktor. Så det siste målet vi hadde på psykosocial tilpasning, det liksom tekniske navnet på det, kontrollplassering, men det handler om følelse av kontroll. Føler du at det som skjer i livet eksternt deg, altså det utenfor deg, eller føler du at du selv har kontroll over det som skjer? Ikke sant? Og det ikke et ja, det ikke et enten-eller forhold dette her, det grader. Og så det jo sånn at tidligere forskning har vist at det, i jo større grad du føler at ting som skjer i livet utenfor din kontroll, jo vanskeligere har du det generelt sett da, psykisk. Så det bedre å føle at du har kontroll, og at du kan gjøre noe med situasjonen din. Og det vi ser at her at det selv om det noen forskjeller mellom søylene her, så det faktisk ikke signifikant forskjellige. Og her finnes det egentlig ikke, som jeg vet om hvertfall, noen sånn terskelverdi på hva som som høyt eller lavt eller bra. Men det som interessant med denne skalaen at de barna som følte en ekstern kontrollplassering, altså det som skjedde med dem var utenfor deres kontroll, hadde flere psykiske problemer, færre sosiale ferdigheter og større traumepåvirkning. Så dette her henger sammen. Så oppsummert. Barn og unge skåret sin psykiske helse omtrent som barn og unge ellers i befolkningen, mens foreldre og lærere skåret barnas psykiske helseproblemer en del høyere. Pasienter rekruttert fra psykisk helsevern skåret sine barn signifikant høyere på den samlede SDQ, altså psykisk helseskåren, enn pasienter fra somatikk og TSB. Jenter skåret sin egen psykiske helse lavere enn gutter, men det var ingen kjønnsforskjeller i vurderingen av sosiale ferdigheter. Barnas sosiale ferdigheter, vurdert av lærere, lå omtrent på nivå med normalpopulasjonen for barn og unge i Norge. 18% av barna i vårt utvalg svarte ja på spørsmål om de hadde opplevd traumer.
Det var størst andel av barn av foreldre rekruttert fra TSB blant disse, og skåren var høy. Psykiske og atferdsmessige problemer henger sammen med mindre følelse av kontroll, lavere sosial kompetanse og større traumebelastning. Takk for meg. Tusen takk, Stine. Takk skal du ha. Bare en liten praktisk informasjon videre. Da det stående lunsj her ute, og i ballsal der og der var i sted. Da det baguett og drikke. Og vi holder tiden, så vi starter igjen på den tiden vi skulle starte på. God lunsj!